Ja, jeg står her nå sammen med Willy Dørje Berg, eier av denne brannskadeplassen. Har du noe peiling på brannårsak? Ja, det er vi nokså sikre på. Det var en vifte over komfyren i kjøkkenet som brannen oppsto i. Ja, fikk forståelse av avisa at det først var slukket. Hvordan er det mulig når brannvesenet har vært og kontrollert at det blusser opp? Ja, det er jo veldig bittert for oss, da, for vi syns jo at vi gjorde det vi kunne. Fordi vi slukket det først og ringte da til brannvesenet og ba de komme ut. For vi syntes det var betryggende at de kom ut og så på at det var slukket skikkelig, slik at det ikke ulmet opp igjen. De kom jo ut og sa at vi hadde gjort en veldig god jobb. Det var min kone og jeg som slukket med vann. Vi brukte 4 bøtter vann da og rev ut den viften og andre ting som brente. Brannmennene, de to som kom, de kjente jo rundt omkring på listene og sa at her er det ingen fare. Så det er bare å få tak i forsikringsselskapet og få ryddet opp og vasket og malt osv. Planer fremover, Berg? Ja, altså min mening var jo har vært helt fra første stund at det må være riktig å bygge huset opp igjen akkurat sånn som det var. For det hører jo til på Soli Bruk, altså møllerhuset, som er fra begynnelsen av 1700-tallet, hvor møllermesteren bodde, og senere bedriftslegen. Det er liksom en del av de bygningene som er verdt å ta vare på her. Det var jo nyrestaurert. Da vi restaurerte det jo i 1977-78. Jeg tror det er riktig å bygge det opp igjen, slik at eksteriøret blir så likt som mulig, og interiøret også, for det er jo byggestilen som er like interessant som akkurat som de bordbitene og det tømmeret som er brent opp, da. Ja, det gikk vel tapt en del av si antikvarisk verdi. Ting som ikke går an å skaffe. Ja, det er jo veldig sørgelig. Spesielt så var det vel spisestuen som vi fikk reddet veldig lite ut av, for der brant det mest da, til å begynne med. Og der er en del svært verdifulle gamle ting. Det er bl.a. 3 gamle hollandske stilleben og en stor, veldig gammel kiste som er fulgt min kones familie i flere generasjoner, da. Og en gammel kannestol blant annet, og 3 hjørneskap osv. Alt sammen ble bare borte. Og en gammel telemarksklokke. Så det rommet var liksom det klenodiet som kanskje var det mest sørgelige, at det ble ødelagt, da. Akkurat. Har du noe Så fikk vi jo reddet, takket være at det var så mye mennesker her pga. utstillingen, så fikk vi jo reddet mye fra stuen, da. Så godt som alle maleriene og møblene. Det var en utrolig innsats fra de besøkende her. Det gikk som en folkevandring inn og ut av huset helt til ikke var mulig å gå lenger, da. Så jeg er veldig takknemlig for det. Har du noe mer å legge til om dette, eller om annet, noe annet om Solli Bruk? Nei, det er som sagt at min mening er jo å bygge det opp igjen sånn som det var. Men vi er ikke helt enige i familien enda. Vi må snakke mer om det før vi finner ut hva vi skal gjøre. Kunne vi kanskje spurt kona di? Ja, du har noe mer å fortelle, skjønner jeg? Nei, det var bare det med min kone nevner også det med at brannvesenet var her
og forsikret om at det var helt i orden, at vi kunne være helt trygge. Og det var ikke riktig, og det var veldig synd. Det virker noe betenkelig. Har du noe å fortelle? Nei, jeg bare så fortvilt. Jeg klarer ikke å si noe som helst. Jeg skal bare ønske at brannvesenet i Sarpsborg kunne vært litt flinkere. Passet litt.